Nok en ny episode av fotballprat med Kinni Keita. Jeg heter Stian Johansen. Kinni, a.k.a. Karneval Greval er her. Back again. Keita dessverre har ikke gitt lyd fra seg. Jeg har ikke fått noen DMs heller av noen. Bare av skattetaten. De driver og sier at... De maser. De sier, vi vet at du vet hvor han er. Fortell oss. Så sier jeg, han er i Gambia. De nekter å tro på det. Jeg tror de har flyhistorik og alt, Kinni. Jeg blir redd. Jeg håper ikke de finner ut hvor jeg bor, fordi... Jeg har ikke fått penger av Keita, så tvert imot. Tvert imot, så ikke bland meg inn i det greiene her. Men vi har, eller du ordna en barndomskompis. Ja. Som du sikkert har spilt fotball med også opp igjennom. Vi har slått noen passninger sammen, ja. Han var litt bedre enn deg, han tok til og med en liten pause, dro til USA, spilte litt college-fotball, koset seg. Og tok utdanning. Og så kom han tilbake og bare viste at det er ikke så vanskelig å komme tilbake til Eliteserien. Men jeg har hørt noen rykter om at når man spiller Eller så ble han bedre fotballspiller i USA. Jeg har hørt noen rykter om at når man spiller fotball i USA, så har man faktisk de beste fasilitetene. Du har alt som ikke norske klubber har. Og du har det ikke så kaldt. Så du har bra gressmater. Ikke så mye kunstgress. I dag har vi besøk av Henrik Bredli. Han var altså en ung gutt som... det lurer jeg på, Henrik. Du bytta klubb til Godset når du var 11 år. Ja. Flyttet du, eller bare var det satsing? Nei, da pendlet jeg. Jeg bodde jo... Jeg er fra Tranby, samme sted som Kinni, og da pendlet jeg bare. Så Godset stjal det da, fra lokallaget? Er det lov, Kinni? Er det ikke noen regler for det? Vi har prøvd å få Monir Hamoud med i podcasten for å snakke om det her. Men vi har ikke fått noe svar enda, så Monir, hvis du hører på, eller broren til Monir som driver masse på oss om at han skal være med, så vær så snill, skyt inn. Ja, men jeg tror ikke det er lov, skjønner du, når du er 11 år. Jeg tror det er litt for tidlig. Ja, men du var ganske god da, når du var veldig ung. Ja, jeg var spiss. Bøtta en mål. Ja. Jeg var... Proffkontrakt som 16-åring. Du fikk ikke spille noen A-lagskamper, men du kom i en cup. En cupkamp. To assist. Ja. Da var du ikke spiss. Da var du stopper, eller? Tønsberg. Peter Kovacs, husker jeg. Jeg bare lempe inn på han. Ja, da er det gratis assist da. Det er gratis. Det er gratis assist, det er jo det hodet der, treffer jo, det skårer uansett. Men da var det som stopper, eller var du? Nei, det var Beck. Beck? Så jeg var spiss, og så ble jeg Beck i Godset, i ganske tidlig. Jeg husker det var faktisk Hans-Erik Ødegaard, som plasserte meg på venstre Beck for første gang. Det er derfor. Derfor han kan ta en liten pause og komme tilbake. Han har vært innom Hansi. Han har fått den fra tidlig alder. Ja. Ja, altså, ja, da ble jeg bare Beck. Men jeg tror, for eksempel, jeg hadde ikke fått alle de landskampene, for eksempel, hvis ikke jeg hadde spilt venstre Beck. Hvis jeg hadde forblitt spiss. Men det blir jo bare spekulasjoner. Spekulasjoner, liksom. Men altså, jeg var Beck da, og så ble jeg stopper etter hvert når jeg var på utlånet. I Strømmen spilte jeg litt stopper, da det begynte, og så litt på U-landslag også. Var det utlån fra Godset? Men da ett år? Ett år i Strømmen? Nei, det var faktisk et halvt år i Strømmen. Og så et halvt år i Fredrikstad. I det samme fotballåret? Ja. Så det var litt sånn, jeg var inn og ut av laget egentlig begge steder. Så dro jeg til Fredrikstad på lån, tenkte at kan være med på en opptur, så ble det jo ikke. Men hvor gammel var du når du var i Strømmen og Fredrikstad? 19. Det var siste, Strømmen, det var siste semester på videregående. Jeg var 19, og så var det liksom første del av friåret mitt. I Fredrikstad? I Fredrikstad. Stor forskjell på Strømmen og Fredrikstad også, da, som klubber. Ja, det er jo to helt forskjellige klubber. Ene er jo nesten breddeklubb, og det andre er jo... Men på den tiden var jo Fredrikstad en ganske stor klubb også. Ja, ja. Og det er jo det enda, men... På den tiden, de er jo... Nei, men de har vært... Fredrikstad har vært nede og leite etter penger og holdt på. Ja, men de har fortsatt vært svære. De har fortsatt vært svære. Ja, men for spillerne er forskjell på, sånn som i Mjøndalen, når Vegard Hansen må lære deg å kutte osten. Når han var der, så tok de en ost under armen hver gang og bare dro hjem. Ja, men altså, Fredrikstad i andre divisjon er sikkert mer proffe enn mange klubber i Obos. Tror jeg da. Ja, det tror jeg også. Men altså, det er jo alltid en sånn synsig engasjement der. Det er jo altså, en fotballby. Og så ja, kanskje de har hatt litt sånn forskjellige økonomiske litt opp- og nedturer der, men det er jo en stor klubb. Så var det jo da, du hadde jo vært i Obos-ligaen lenge. Altså når var det de rykket ned fra Eliteserien? Det var jo altså, ganske lenge siden da. Ja, Kinni, er det sånne ting du skal kunne? Ja, og så det kan jeg ikke. Obos hadde vært der lenge. Og så skal jeg, når jeg kom dit på sommeren her, så var det jo
Ja, da var det jo allerede på nedrykk, og var ganske kaos da. Men nå er det jo noe helt annet. Jeg har brukt ganske, eller relativt kort tid da, på... Ja, nå er de tilbake igjen. Virkelig liksom, så nå ser det jo meget bra ut. Men det er jo, herregud, det er jo, strømmen er jo... Det er ikke så wow-klubb å spille for det da. Det er litt mer sånn... Fredrikstad er det litt mer sånn... Du føler deg som fotballspiller da. Ja. Du er på en stadion, du er... Ja. Du har garderobe inne i stadion, det er jo kommer kanskje... Hvor mange er det som kommer på kamp der da? I Obos da, kanskje... Strømmen? Nei, ja. I Fredrikstad er det kanskje på i Obos kanskje 5000. Ja, mens i Elitserien er det kanskje 10. Mens i Strømmen, hva da? 500 personer? Ja, maks. Ja. Altså, min kuleste opplevelse på fotballbanen er faktisk i Fredrikstad. Det var sånn jubileumskamp mot Start. Vann 2-1. Fullsatt, det var sånn 10.000 der. Ja, ja. Det er fotballby liksom. Ja, men i Obos generelt det året, så tror jeg det var sånn 2.500-3.000 gjennomsnitt. Men Strømmen er det, var det nesten ikke folk på kamp. Nei, selvfølgelig. Nei, og bare se på denne her artikkelen du fant her. Det var 2020. Åpnes opp for 200 tilskuere, sesongkortene går unna. Ja. Det var aldri mer enn 200 tilskuere på stadion. Ja, og det var jo... Det, egentlig, det var jo bortesupporterne som tok med seg mange av de tilskuerne der. Ja. Nei, det er klart. Nei, Strømmen har det ikke veldig mye tilskuere der. Nei, men sentralt da. Det er det. Og det er jo det som er fordelen med de Oslo-klubbene i Obos, at de henter mye spillere rett og slett fordi det er Oslo. Ikke nødvendigvis fordi at rammene rundt i klubben er så enorme da. Men etter fotballen der, eller du var jo innom U-landslag også, U15-19. Ja, ja, jævlig mange U-landskamper. Ja, det er mange kamper. 54 kamper. Mm. Kini, hvor mange hadde du? Kanskje 3. Oi. Ja, ikke mange. Så her da, er det en som er... Du er en av de som har flest, vil jeg tro, U-landskamper. Men 54? Du har ikke rukket å spille vanlig fotball? Du bare spille landskamper? Ja, nei, det var mange. Altså, jeg var venstrebekk, for det første. Det var ikke så mange venstrebein til venstrebekker. For å dra den litt ned her, altså, det var ikke før liksom, Fredrik Bjørkan kom ordentlig etter U19-landslaget at jeg fikk en ordentlig, ordentlig konkurrent. Så jeg leverte jo ganske bra på landslaget, så jeg kan ikke si noe annet enn det, men det har jo litt med å gjøre at jeg var en venstrebeint venstrebekk fra en toppklubb, så det har litt med det å gjøre da. Så da fikk jeg på en måte den rollen ganske kjapt, og var med på nesten alle samlingene. Så ja, det ble mange kamper. Men tror du at hvis du... Det som er da, at mange lurer på, er jo hvis du blir satset på, og hvis du får være med på mest mulig, tror du at du hadde kommet like langt hvis ikke du hadde dratt til gods så tidlig da? Og som du sier, du var med på 54 U-landskamper. Du har spilt med egentlig de beste unge spillerne i mange år. Tror du at du hadde vært like god som fotballspiller hvis du ikke hadde dratt til godset som 11-åring, og du hadde fått U-landskamper? Ja, det de ofte... Det de ofte snakker om er egentlig at de som spiller på U-landslaget, de blir ikke... Eller de blir... Du blir en dårligere fotballspiller av å spille mange U-landskamper. Fordi du er ikke... Du trener ikke like mye som... Du er ikke med klubben din, da? Ja, nei, du er ikke med klubben din, og du er ikke på trening, for du spiller så mye kamper. Og det er mye reising, og det er mye... du får ikke trent, da. Du får bare spilt kamper. Så de som da trener i den perioden der, da, de mener at det er en diskusjon går ut på. Hva er det som lønner seg? Å spille kampene mot de beste, eller... Så du sier man bør takke nei til U-landskamper, da, egentlig? Frem til i hvert fall U19-U21, da? Nei, men altså, det er mange som detter av. Fra de U15 til du kommer til U21, da. Hadde du takket nei frem til U19? Jeg hadde aldri takket nei til noe, men... Bare til å være med Jon Karev og lage serie på NRK. Men nok om det. Det kan vi ta senere. Det kan vi ta senere. Ja, så han har et, bare for å skyte inn, han har jo et poeng. Altså, det er jo det er veldig mange som er med og innom et U-landslag, et kull da, i løpet av en hel periode. Og veldig, veldig mange detter jo av. Altså, 98-kull er jo helt synssykt, egentlig. Altså, du har Ødegård, Sander Berge, Rafik, Seknini, det er så mange da som er fra 98-kullet som har gjort det veldig bra. Det er jo uvanlig egentlig. Som ofte så er det jo 1-2, eller 1 fra hvert kull som kanskje spiller på A-landslaget. Det er liksom gullåret i Norge da, egentlig. Egentlig. Så,
Så det er da, ikke gitt at man slår igjennom fordi man har mange julenskamper. Men var det en stor fordel å dra til Godse som 11-åring da? Jeg tror det for min del. Ja. Men du, altså det, det blir også litt sånn spekulasjoner da. Altså, men er ikke det sånn at Strømsgodse, det er toppfotballen? Det er junior elite, eller hva det heter for noe, også A-laget og B-laget da. Ja, mens det Godse du dro til, det, det var vel bare Strømsgodse idrettsforening? Ja. Så det var egentlig ikke noe toppsatsing, selv om det ish er det likevel da? Ja. Nei, du har helt rett. For mine var det for at i Lier IL så var det ikke lov til å spille med eldre og sånn. Husker jeg. Altså, jeg fikk ikke noe god nok matching der da. Så derfor så søkte vi etter det. Det var Even Jukstad, husker jeg, som vi kom... Som hjalp oss med det der. Snitch? Nevne navn? Det helt sykt. Jeg trodde jeg prøvde å beskytte litt folk, men her det en som bare kaster folk i bussen. Nei, det ikke lov å spille med eldre, men Even Jukstad. Ja, han, han, kontakt han. Han fikser det. Hvis det noe som ikke greit, så ordner Even Jukstad det meste. Ja, altså det var for å skryte av Even Jukstad, og tok meg imot med åpne armer. Det er Even beklager nå, for det er mange ivrige foreldre som kommer til å kontakte deg. Det blir mange telefoner fra foreldre i Drammensområdet. Men etter Godse utlånt Strømmen og Fredrikstad, så plutselig ble det college-fotball. Ja. Hva, og det er, en, det, er en, jeg vil si en, det er en helt annen vei enn alle andre drar. Så ja. Hva skjedde der? Du må fortelle hva du tenkte der. Ja. Nei, altså du kan, kan si det. Samt, altså, søker skru lenger tilbake enn sommeren i fjor, når Albert Thorsen dro til Pittsburgh, som vi hjalp forresten. Som hadde 7 elitserikamper. Og når du sier vi, så er det? Ja, det er Keystone Sports nå da. CSUSA er vel det folk kjenner det mest som. Nesten nettopp byttet navn. Og der er du jobber, og dere hjelper idrettsutøvere eller unge spillere med å komme seg til USA for å få college-stipend og skole. Idrettsutøvende studenter til college på scholarship for å kombinere utdanning med idretten sin. Så, men satser du idrett? Når du drar til USA? Eller satser du skole? Det er jo, nå kan jeg fortsette på når du spurte om meg da. Det varierer jo fra person til person. Altså vi hjelper jo alt fra 6. divisjonsspillere som drar dit i all hovedsak for å kose seg og ha det gøy og fokusere på utdanning, til en Albert Thorsen som dro i sommer, som har masse erfaring fra øverste nivå, altså fra øverste nivå i Norge, og som drar dit for å satse videre. Så men det spørs helt da. Hva er fordelen for en spiller som er satser fotball kontra en som spiller sjette div og drar til USA? Nei, altså fordelen er at du får 4 nye år til å satse egentlig, samtidig som du får en utdanning. Og hvor du plutselig havner i en hverdag da, hvor alt er tilrettelagt for deg. Det er jo det som jeg tror er grunnen til at mange får ut potensialet sitt der borte. Fordi at, si hvis du skal kombinere utdanning med med fotball i Norge da, ofte, så etter et år eller to, så må du ta etter et valg. Du må velge bort det ene eller det andre. Ja. Mens der borte, så kan du kombinere det. Altså, coachen der er jo ansatt av universitetet. Så det, altså, skole, altså utdanning og fotball går hånd i hånd. Så du trenger ikke den altså, problemstillingen om at en kamp eller trening krasjer med en forelesing, da. Den er eliminert der borte. Ja, fordi der spiller skolelagene mot skolelagene. Riktig. Så det er jo... Og så er det utrolig mange ulike nivåer. Så altså, det er nesten 1500 universitet med altså, skolelag. Det er jo greit, men hva er forskjellen? Altså, hvordan vet du at hvis du går og satser dit, hvordan sørger du for å ikke møte en som er på vei til å kunne spilt i elitserien da? Mhm. Hvorfor, altså, og en som, du sier at det kunne vært også en i 4. divisjon som drar dit, men møtes ikke de på kamp, hvis de spiller på samme skole? Hvis de spiller på samme skole, ja, da er de på samme lag. Ja, ja. Men, nei, men så, det er det han sier, de... at det er nivåindelt, eller at det, ja, du får ikke, han som går høyt oppe, får ikke stipend, er på samme skole som han som er amatør. Nei, altså det er bare du, altså en som er i, det skal veldig mye til for at en i 4. divisjon havner i samme avdeling, eller conference, som det heter da, med en som har spilt Obos igjen, og har U-landskamper, eller en som har spilt. Men det er bestemt på forhånd? Nei, altså det som skjer, kan vi ta for eksempel, hvis de velger oss da, hvis noen velger oss, vi skal hjelpe en spiller, en som spiller fotball i 2. divisjon, til USA for å kombinere utdanning med fotball. Da er første delen en sånn evalueringsbit, og den er viktig. Det er for å finne ut, ok, hva er det han her eller hun har lyst til?
Altså, hva er sportslige ambisjoner? Hva er akademiske ambisjoner? Hva slags finansielle, finansielt utgangspunkt har de? Med tanke på scholarship og alt det her. Og så finne ut hva det er den vil. Og så hjelper vi den basert på det. Og da er det vi har delt opp nå da. Sånn som når jeg dro, så var det en, det var altså en veldig bra service da, når jeg dro. Men da var det en person som hjalp meg gjennom hele prosessen. Som jo i seg selv er omfattende. Så det er mye man skal gjennom før du faktisk er på flyet og drar til USA. Men nå så er det... Men det hjelper deg bare frem til du er i USA. Når du lander i USA, så er du for deg selv. Og videre, i 3 av 4 av de pakkene vi har. Så vi har 4 pakker da. Ok. Og i 3 av 4 av de, så er hjelpen kontinuerlig gjennom hele løpet. Ja, ok. Så vi hjelper også veldig mange med transfer, for eksempel. Altså, si man begynner på en skole, et lag, og det ikke funker, eller man gjør det veldig bra og vil til et bedre sted, så kan man gjøre transfer. Men kan man bli hentet også? Hvis du er og spiller på en skole, kan en annen skole komme og si, hei, du er sinnssyk, bli med over hit? Ja, da blir det transfer da. Ja. Så det skjer veldig ofte. Si man får jo ofte flere tilbud da. Si tilbake til hvis noen bruker oss for eksempel. Og etter hele promoteringsperioden, så sitter man med en rekke tilbud fra ulike coacher. Fra ulike nivåer. Og da er det kanskje man får tilbud om 85-90% scholarship på en middels divisjon 2 skole. Eller en, altså på et litt lavere nivå. Og så får man et par andre tilbud som er fra litt høyere sportslig nivå, men litt lavere scholarship. Altså man må bruke mer av studielån og så videre. Og så velger man jo. Og mange starter da på et lavere sportslig nivå og gjør det utrolig bra. Og så gjør transfer da. Og så blir de hentet, du blir hentet til en skole som... Men er skolen bedre, eller da er det bare skolen fotballmessig som er bedre? Det er et veldig godt spørsmål, og det er det som er viktig å forstå. Fordi at når jeg sier da at NCAA, som er en organisasjon der, er delt opp i nivå 1, 2 og 3, så er det ikke fotballagene som er plassert i divisjoner. Det er skolen. Så som regel, generelt, så er D1-lag bedre enn divisjon 2-lag og divisjon 3-lag. Men du har også veldig bra divisjon 2-skoler med divisjon 2-lag som slår D1-lag. Og det er ikke noe opprykk og nedrykk der? Ingen opprykk og nedrykk. Akkurat som i proffligaene, MLS og USL. Så det er et helt annet system som er veldig vanskelig å forstå når du kommer utenfra. Fordi da er det veldig logisk å tenke, ok, divisjon 1 er jo bedre enn divisjon 2. Og divisjon 2 er jo bedre enn divisjon 3. Og det er det generelt sett også. Det kan være et askeladdelag da. Ja. Ganske mange unntak. Ja, men da burde du egentlig i teorien, hvis du skal til USA, fordi du, hvem er det som drar til USA, hvis vi tenker hvem er det som har lyst til å dra dit, så tenker jeg, det er, hvis du spiller fotball i Norge, og du kommer opp i en alder hvor du tenker, hei, jeg må ta et valg, fordi jeg klarer ikke å kombinere ting i Norge, eller fotball, jeg ble ikke fotballspiller som jeg ønsket. Jeg får muligheten til å dra til USA, hvor du lever egentlig som en fotballspiller. Og de tilrettelegger for deg. I hvert fall mange av stedene. Ja, og de tilrettelegger for deg, fordi du, som du sier da, det krasjer ikke. Og samtidig, du får lov til å ta utdanningen din. Mm. Men da burde du bare satse på at, hvilken skole er det som dekker mest av oppholdet mitt? Det går på preferanser igjen da. Hva slags preferanser har man da? Ja, men det, jeg lurer på en ting da. Og det er når du spiller der nede, college-fotball. Ja. Der borte. Ja, der borte, oppe til venstre, eller hvor enn der. Men er det spørs hvor du flyr da? Du kan fly hvor som helst, så kommer du dit til slutt. Ja, nei, ja da. Men når du først er der borte og spiller, er det sånn at du kan bli snappet opp av et MLS-lag eller profflag da? Ja, det er det vi gjør, noe som heter draft da. Ja. Så hvert år så er det en MLS-draft, akkurat som basketballspillere og amerikanske fotballspillere blir drafta. Så blir også fotballspillere drafta. Og det er jo en rekke, vi har jo en rekke CSUSA eller Keystone-klienter som har blitt drafta da. Og som har fått muligheten til å vise seg frem der nede. Og det er også mange... Vent da, vise seg frem? Ja, altså det er... Altså man blir drafta. Ja. Da får du et nummer og gjør det ikke. Hva er drafta? Å bli drafta, det er at du... Altså, MLS-klubber... Det er jo... Ja, MLS-klubber, de har MLS-draft hvert år, hvor de coachene i de ulike MLS-lagene velger ut spillere. Så er det ulike... Altså, fordi de har vært og sett på skoler. Ja, riktig. Og da kan du bli draftet, og da signerer du en kontrakt der, og så er det jo opp til den spilleren å vise at man faktisk er god nok til å spille for MLS-laget.
Altså du kan sammenligne det litt med å på en måte få proffkontrakt tidlig i en eliteserieklubb da. Ok. Ikke like lang vei, men altså du må fortsatt vise deg frem. Ja. Det er det, altså en draft er, du får trene fast med det MLS-laget og vise deg frem. Og også du, altså du signerer jo en proffkontrakt da, når du blir draftet. Ble du draftet? Nei, for jeg dro etter 2 år. For jeg ville fortsette å satse i Norge og fortsette utdanning her. Så det er jo en annen del igjen da. Nå kan jeg spille med Messi. Det er jo flaksa. Ja, det kan du si. Det er jo altså 80% av de vi hjelper fullfører hele løpet. Hvor mange har du prosent på hvor mange av de som blir draftet? Jeg har ikke noe prosent klar for deg nå. Hvor mange norske som har dratt på college-stipend fra Norge til USA har blitt draftet? Jeg satt og så på det i sted faktisk. Vi har sånn lister, sånn mail vi sender ut ofte til de som er interessert. Og da så jeg vel en 10-12. Men det er bare noen eksempler. Det er jo flere, og i hvert fall flere fra hele Skandinavia. Det er vel en 2-3 skandinavere hvert år som blir draftet. Men det er ganske mange som drar dit. Men veldig lite nåløye, selvfølgelig. Ja. Ja, ja. Det altså, men det er de i Norge også. Det er de i Norge også. Ja. Nåløye er ikke stort. Vi kan ta noen lokale eksempler da. Jørgen Olav for eksempel var jo veldig uheldig. Han ble draftet til Portland Timbers. Ok. Men ble skadet. Skal operere og hele bare gikk i vasken. Sivert Haugli for eksempel. Portland Timbers. Han spiller i USA nå. Sondre Nordheim spiller i Nashville, er det vel? Så det er jo... Er dette MLS? MLS. Og noen spiller også USL nå. Altså neste øverste nivå. Ja. Og de fleste, eller jeg tror alle MLS-lagene, har andre laget sitt i USL. Altså nivå 2. Men da er de ferdige i skoleløpet? Ja, nå kan du også bli draftet som junior da. Altså nest siste året ditt. Ja, men de fleste du kan ikke gå på skolen og bli hentet av en MLS-klubb. Du kan det, men da kan du ikke... Da slår sånne eligibility-regler inn, altså spillelisens-regler inn. Altså du kan bli hentet og spille proff. Men da kan du ikke dra tilbake til college på scholarship etterkant da. Så du kan, altså du kan spille for eksempel Jack Harrison da. Leeds, ja. Premier League. Ja. Han spilte college-fotball for Wake Forest i 1 år. Og så ble hentet av det City Academy først. Ja. Men han kunne ikke dra tilbake igjen på samme scholarship år etterpå. For han angret på en måte. Så det er noen sånne eligibility-regler i det. Jeg synes det er bra, ja. Men du kan bli hentet... når du vil. Vi kan ta et annet eksempel. Joe Bell da. I ja. Min siste kamp. Som er i Viking. Som er i Viking nå. Min siste kamp for SMU da. Da jeg spilte siste året mitt. Møtte vi Virginia. Den kvartfinale i det nasjonale slutspillet. Der spilte Joe Bell. Han ble jo hentet til Viking i 2019 da. Han ble jo hentet til Viking etter det. Og der spilte også Daryl Dyke. En av de verste spissene. Altså, han var et jævlig møte. Han spiller i West Bromwich nå. I championship. Så... Ja, det er mange eksempler da. Så det er faktisk høyt nivå da, egentlig. Eller du kan møte på ganske høyt nivå når du først er der. Ja, det er som jeg sa, det varierer veldig. Ja. Helt fra 5. divisjonsnivå til topp OBOS-nivå på de aller, aller beste. Og det blir bare bedre og bedre. I takt med også hvordan MLS blir bedre og bedre. Du ser jo altså det er de beste elitseriespillerne fra de største klubbene i elitserien som drar til å få muligheten i MLS, sånn som Amal nå. Og så Brekalo, så er det mest sannsynlig til å dra til Orlando. Ja, ja. Så MLS, de som drar til MLS, det er de heteste spillerne i Eliteserien. Ja. Altså, de som har hatt den beste sesong da. Det er de som egentlig skulle vært på landslaget. Glesnes. Ja, som Glesnes. Ja, jo. Men skolen i USA er jo ikke sånn som Norge, så den er jo mye dyrere. Ja. Da får du scholarship da. Det er det han her hjelper deg med. Ja, men da er jo poenget her at du sier at du kan... Altså det varierer. Ja. Vi kan dekke 10% eller vi kan dekke 100%. Ja. Men hvorfor skal noen dra dit og bare få dekket 10%? Nei, altså det er veldig få dekket kun 10% da. Men det er jo... Altså, det en femte divisjonsspiller i Norge kan jo ikke få mer enn... Jo. Hvilken divisjon spiller du? Sitt nivå. Men det jeg må på en måte korrigere det litt da, for det er jo ikke helt riktig, for de kan jo det. Men på sitt nivå... Altså, det er helt synssykt mange... Altså, du har NCAA, nivå 1, 2, 3. Så har du en egen organisasjon som heter NAIA, N-A-I-A. Og du har Junior College, Community College. Og der kan du gå på sånn 2-årig løp, som er mye billigere enn de andre, altså normalt universitet. Hvor mange skoler var det som kunne hente deg inn?
Altså bare i NCAA så er det 1500 skolelag. 1500 skolelag. Det er greit. Men hvorfor, hvordan vet man hvem man skal velge? Det er derfor de bruker sånn som oss da. For da kan vi hjelpe dem. Altså alt handler jo for dem å finne rett match. Og utifra deres preferanser og hva de vil. Så det er jo derfor, altså vi har jo sånn, det er det vi går igjennom i disse møtene med dem da, og foreldrene. I forkant av de møtene så har vi informasjon om dem. Nå tenker Kenny fælt, hvis dere hører på podcasten, bare gå rett inn på YouTube nå, og bare se på huet hans. Han grubler fælt nå. Nå regner han ut i huset sitt. Kan vi ikke bare lage et sånt easy eksempel her da? Hvis jeg var 19 år. La meg lage et eksempel for deg da. Nå tar vi det eksempelet. Jeg har et eksempel i hodet, og så skal du lage et nytt. Hvis jeg er 20 år da, og så tenker jeg, fader ass, jeg står fast litt i Norge, jeg har spilt, jeg sitter litt på benken i Obos, spilt litt andre div. På Mjøndalen? Ja, og så tenker jeg, hei, jeg har lyst til å studere. Ikke koke huet mer nå. Ja, og så tenker jeg, jeg må prøve noe annet. Ja. Og så kommer en mulighet opp her da. Mm. Og så sier jeg jo, jeg har lyst til å ta en utdanning og spille fotball på høyest mulig nivå. Ja. Og så, hva heter det? Helst gratis skole. Keystone Sports. Keystone Sports Club. Nei. Det er bare Keystone Sports. Det er ikke klubb, det er rådgivere. Keystone Sports Norex. Keystone Norex, ja. Og så kommer jeg til dere, og så sier jeg, hør, jeg er 20 år, jeg har lyst til å ta en utdanning, og jeg har lyst til å ha 100% dekt. Ja. Nei, så da, du, i ditt tilfelle da, så hadde du spilt Obos-ligaen og 2. divisjon. Ja. Og så spørs det også litt på karakteren dine. Men da hadde vi sagt, ok, du vil ha full scholarship, det er vanskelig å få til, men det er også fullt mulig. Og det hadde vi noen garanti for at man kan få full scholarship. For der sitter jo, altså der er college coacher og sitter med en pengesekk som de kan disponere hvert eneste år på de vil. Altså de har så mange scholarship tilgjengelig hvert år. Men hvis du har spilt Obos-ligaen da, og har god erfaring, kanskje noen U-landskamper for eksempel, så er det mulig å få til. Og da er spørsmålet bare alt om forventningene som vi gir. Så jo lavere nivå du går på da, jo større scholarship vil du jo mest sannsynlig få. Så da du mest sannsynlig, si fra et middels D1-lag, eller et par middels D1-lag, kanskje også topp D2, fått tilbud om full scholarship da. Og så kanskje på den aller beste konferensen der borte, så hadde du kanskje fått tilbud om 80% scholarship. Eller noen ganger så får man også tilbud om 80%, for eksempel, dette er alt det er eksempler, første året, og så bedre resten av tiden. Ja. Er det noen steder du får tilbud, så at du sitter igjen med lønn i tillegg? Ja. Det er full ride, full scholarship. Ja. Da får du full ride? Hadde du full ja, ride? Ja, det er det. Jeg hadde full ride på, jeg var på to skoler, ja. Så jeg hadde full ride på min, altså på SMU da, der jeg var siste året mitt. Men, ok. Da får du, Jeg får penger nå, hvorfor hopper du vekk? Du elsker penger. Ja, jeg prøver. Hvor mye får du da? Nei, det varierer, og det skal jeg ikke liksom gå inn på, men det er for å dekke, det er for å dekke basics da, ikke sant? 3-4 tusen i måneden da, eller 3-4 dollar da. Det kan være mer enn det, men altså. Men alt er jo dekt. Ja, altså det som inngår i scholarshipet da, det er skolepenger, mat og bo. Da er ikke noe mer utgift. Tuition, room and board. Ja, så, du har ikke noe mer utgift enn det. Nei. Jeg har det samme utgiften i Norge. Så det er lommepenger. Ja, så du kan sitte med cost of attendance penger. Du kan faktisk få mer i lommepenger enn du får i Norge i studielån hvis du går på en gratis skole da. Altså får du full scholarship, så er det en ekstremt økonomisk bra situasjon. Og du får jo lånekasse i tillegg. Men da trenger altså, du ikke ta lånekassa. Du trenger ikke ta lånekassa. Ja, du kan ta stipendel. Da tar du lånekassa, og så putter du den inn i fond, eller høyrentekonto. Nettopp. Og så tar du den til etterpå. Ja, og så er det jo altså It's music to my ears! det er en annen ting, da. Vi i Norge er ekstremt heldige som har lånekassen. Fordi, for den har de ikke der. Men, nei, det er veldig, du får veldig bra støtte, da. Altså, som norsk student i USA, du kan få opp til 90.000 kroner i stipendel. Det er lånekassen. Ja. Du låner bare de pengene. Du må betale men, de tilbake. Hvis du dør i morgen, så hvor slettes det? Det er jo greit. Men hvis jeg helst ikke har lyst til å dø i morgen også, og hvis du, det, dere snakker om også, det er et bra system i Norge. Men det er penger jeg må låne. Jeg må betale nei, tilbake. Nei, du må ikke betale. Det er en fotballpodcast, men jeg kan si det kort at hvis du ikke har jobb ved siden av, så blir en del av pengene stipend. Men det er det samme. Det er ikke sånn at alt er lån.
Altså det er en lånedel og en stipender, akkurat som når du studerer i Norge. Det Kinney lurer på, er det en øvre aldersgrense for å søke stipendiat og spille college-fotball i USA? Det er et godt spørsmål. Du kan ha et gap year, et friår. Det er for sent for Kinney, da. Det skal gå, eller du kan gå etter også, men da er det begrenset hvilken nivå du kan dra på. Jeg kan ikke sitte der som 30-åring, da. Altså. Hør, 30 år, altså, 30 år, du får bo et sted. Og du får $1,000 i måneden. Du kan ta med familien ned. All mat er dekt. Du har buffet. Du bare putter alt på svært tallerken, så sitter du og spiser i et hjørne. Det er jo hva mer blir. Det er eldste college. Nei, altså, det er mulig. Jeg gjør ikke så mye annet i Norge egentlig, det tenker man. Ja, bare nå kan du ha det gøy igjen. Du kan spille fotball med gutta. Og er det sjef? Er du er kaptein? Kaptein? Jeg kan ikke bare utgjøre meg selv til kaptein. Var ikke med på treningskampen alle er, på lørdag. Alle er 19-20 år, og du er 39, liksom. Ja, det er sånn. Det blir litt sånn naturlig leder. Who's the old guy? men liksom, du går dit, og så får du alt dette dekt. Det er jo det. Altså, du kan ikke... I Norge er jo det samme. Altså, du tar... Her låner du penger for å studere, som du må betale tilbake senere. Der får du det dekt. Ikke, altså... Som man sier det, det er ikke alle. Jeg kan ikke si at alle får... Altså, jeg har jo tall på det, faktisk. 15% av de vi hjalp i fjor, eller 1200-1300 i hele Kristian Sports, så fikk 15% full ride. Det er ganske 200, bra. Nesten 200 stykker. Men de aller, aller fleste, og så kan jeg si med en gang at det blir vanskeligere og vanskeligere å få det. Altså, nivå, altså de rekrutterer fra hele verden. Det blir vanskelig fordi det er flere og flere som vil benytte seg av tilbudet. Da. Ja, det er større og større konkurranse, og ikke bare fra Norge. Altså de, her, altså de rekrutterer fra hele verden, og altså coachene vil ha impact-spillere. Altså, også hvis du henter en utlending da, på full scholarship, det kommer jo også med forventninger. Så de... Man får ikke bare, altså de deler ikke ut... Kan du miste scholarshipet underveis? Ja. På grunn av at du suger sportslig? Ja. Eller så hvis du blir skadet lenge? Ja, det er altså det... Er det forsikring det, der? Det er med, altså det skal mye til da. Altså, si hvis du ikke møter opp på trening, og liksom det går på innsatsdelen, så kan du miste scholarship. Det skjer ekstremt sjelden, men det kan skje. Det er jo stort sett i motsatt tilfelle da. At du får, du kommer første året, får et ikke så bra scholarship, gjør det bra, og så får du mer. Så sier de... Det kan gå begge veier. Fordi hvis ikke, så kan du bli plukket opp av en annen skole, ja, og få et bedre tilbud. Men du, hvor lang var prosessen fra at du startet da? Fordi du begynte å tenke at jeg blir ikke Barcelona-proff eller noe sånt nå, og så nå må jeg ta noe skole ved siden av. Ja. Og hvor lang var den prosessen? Det begynte sånn cirka akkurat på det tidspunktet vi snakker nå egentlig. Begynnelsen av februar. Og så dro jeg i midten av juli. Ombestemte du deg på veien? Og tenkte, faen, jeg er god. Jeg trenger ikke det. Nei, altså, eller, jeg dro jo tilbake igjen etter 2 år, da. Og det var jo etter at, for at når du er i USA, så var det lang sommerferie. Du, fra midten av mai til midten av august, da, 3 måneder sommerferie. Alle lærere også? Alle lærere også? Vent da. Det har du i Norge også når du er student. Midten av mai? Ja, men det har du i Norge også. Du slutter på jobb i juli, nesten. Ja, det er det. Nei, ja, men i Norge, når du er student, så tar du pause gjerne i juni, og så starter du gjerne i august-september. Du som lærer kan ha fri fra midten av mai. Til hvor lenge, sa du? August, da. Nei, det var ikke, poenget var ikke å altså, skulle få frem at det var så lang sommerferie, men jeg dro hjem sommerferien siste året mitt for å spille for Grorud, som da var i 2. divisjon. Og så endte jeg med, for du kan gjøre det, du kan dra hjem i sommerferien og spille for klubber i Norge. Må du ha avtale med skolen, da? Nei. Så lenge ikke du ikke er proff. Okay. Det er det eneste greia. Så, lenge du ikke er proff i, no, altså, i Norge eller i... Nei, i Norge. Altså, si hvis du er midt i studieløpet da, i USA, og så er du hjemme på sommerferie, så kan du ikke trene 40 000 i måneden nei, et sted. Nei, du kan ikke signe en proff. Ja, det er bare sånn for eligibility og sånn. Men, ok, si at du... For nå har vi snakket om at du kan dra dit, og du kan få alle disse tingene da. Men hvordan er livet da? Hvordan er det du... Står du opp, frokost? Ja, nei, jeg kan ta litt om det. Det er jo altså, campus-livet, da. Du bor jo ofte, første året ditt, så bor du som regel på campus. Og campus er jo som, det er ofte noe av det kuleste med å dra. Det er jo hvordan det er der borte. Ok. For mange i hvert fall, da. Det er jo, du bor på campus, hvor alt er på samme sted. Altså, treningsbanen er der, amerikanske fotballarenaen er der, hvis det er det, basketarenaen. Spisehallen er der, forelesningshallen er der.
Så det er på en måte litt samfunn i seg selv, som du får ganske sånn sterk tilknytning til når du drar da. Så en typisk dag da, som du spurte om, kan jo være trening fra 8:30 til 11, eller noe sånt, og så forelesning etter det, og så hjem, så er det fritid. Og alle nesten som bor på campus trener og holder på? Nei, det er blanding med vanlige studenter også. Okay. Så du har student athletes da, som er jo de som driver med idrett. Og det er jo da fotball, men det er også tennis, golf, friidrett. Men de møtes i samme klasserom? Ja, ja. Men alle trener tidlig på morgenen? Ofte. Du kan også strukturere det annerledes. Så hver skole har sånne rådgivere, en academic advisor som det heter da, som hjelper deg med å sette opp timeplanen din. Og da varierer, altså noen lag trener også etter skolen. Altså at de har forelesninger på tidlig til midt på dagen, og så har de fotballtrening. Så det varierer, men stort sett er det trening først da. Hvordan er statusen som soccer player i USA? Er det, nei, det er, når du var på, der? På campus liksom? Ja, nei. Det er generelt sett også? Eller generelt? Det er kult der borte. Og spesielt også, eller hvis det er skandinaver da. De synes det er kult med skandinaver som er på college i USA. Men du har en... Hvorfor det? Nei, men jeg vet ikke, de setter mye, altså college-idrett, det er gigantisk. Så man er, ja, men altså, du, altså du er du en stjerne? Du er ikke en stjerne, altså med mindre du gjør det veldig bra da. Det hender jo, altså hvis du skårer 2 mål i en kamp liksom, og så at du blir anerkjent på campus eller i klasserommet dagen etterpå. Det er ganske vanlig. Av hvem? Av de som er og ser på kampene. Fansen, det kommer 3 busser inn på skolen, hva tror du? Jeg tenkte sånn, er det læreren, eller er det liksom... Ja, bare A på prøven, gå hjem. Jo, du ser, jo. Jeg kan ta et eksempel. Første året mitt da, på UNC, så går det 50 000 studenter der. Mellom 30, altså det varierer da, men opp mot 50 000 studenter. Ja. Det er ganske mange. Og det er sånn... Ja, det er 50 000. Ja, og det... Og det poenget, Kini, er at det kommer folk på kampene som også er studenter der. Ja. Ja, altså det er et samfunn hvor folk kommer og ser på kampene dine. Men hvor mange er det som ser på kampene? Fotball-ish, ja, der du gikk? Ja, det varierer. Der jeg gikk... Fullsatt, eller er det... Nei, altså der jeg gikk, ja, så kunne det variere alt fra 500 til et par tusen. Kommer det bortesupporter også, da? Ja. Det gjør det? Kan fortjene, det spørs hvor langt unna det er. Ja, det er så store avstander, liksom. Men det varierer. Ja, men 2000, det er en første divisjonskamp, det. Første, det er jo nesten elitserie også. Ja, for noen lag så er det. Noen elitserielag har jo 3000 på... Ja. Nå snakker han, han blir så deprimert, han tenker når han spiller for Mjøndalen, og så så han seg... Du, det er ikke noe med Mjøndalen, det er bare tomme seter. Det er tomme seter. Dama til Vegard Hansen sto der oppe på mobil på verandaen. Vi hadde ikke så mange tomme seter, for vi hadde bare en og en halv side. Ikke sant? Bare så på gravmaskiner og bare pisset. Ja, på andre siden var det åpent. Du så fjellet. Nei, men det er svært, eller for dem da, så er det veldig stort liksom. Og så kan altså først, der jeg gikk på UNC, det var jo det samme skole som Michael Jordan gikk på. Hvis jeg setter den her, The Last Dance. Ok! Så basketball der da. Altså en ting er jo fotball, soccer som det heter. Det er jo fortsatt på vei opp, men det er jo fortsatt amerikansk fotball og basketball som er størst. Og der er det liksom vanvittig mengde tilskuere da. Så basketballspillerne er stjerner da? Altså for eksempel på UNC er det Duke og de beste basketballskolene, så de fleste som spiller der på college, de blir proffer. Så det var egentlig, det er basketballspillerne som blir anerkjent som stjerner der du var da. Ja, men der er det mange som prøver å få seg unge med en av de for å sikre lommeboka. Sikre fremtiden sin. Er det det på campus også, eller? Hva da? Mange som prøver å sikre fremtiden sin med å poppe en unge med disse Michael Jordan og... Mange unger har du der borte, Henrik? Sikkert. Nei, det er vanskelig 5-6 unger? Vanskelig å si. Han sa han bare, jeg spiller basket, sa. Ja, så snakker han jo alltid. Ja. Det ringer jo til telefonen hans hele tiden fra USA der. Det må være noe sånt. Men er det sånn som når du drar til... Sånn som nå sa du at den skolen du var på, det var basketball. De fleste skolene kan vel ikke være hovedpriori med fotball? De fleste skolene er vel enten basket eller amerikansk fotball? Eller har alle skolene alt amerikansk fotball, basket? Nei, de har alt, men jeg mener sånn, altså, er ikke i USA, så er jo basket og amerikansk fotball mye større enn fotball. Ja, det er det. Ja, så alle skolene må vel være større, nesten større på det, ja, enn fotball? Altså, det vil jeg si. Altså, de fleste skolene, så er liksom amerikansk fotball og basket enda større. Men det her varierer også fra skole til skole. Det er så mye forskjellig. Så jeg kan ikke si at alle er sånn eller sånn.
Og så er jo altså, et fotballprogram, fotballaget til en skole, kan være veldig mye bedre noen steder enn andre. Men som du snakket om, fasiliteter og sånn da, den går igjen ganske likt. Altså det er veldig gode fasiliteter på veldig mange skoler, egentlig alle nivåene. Og så sør for New York så er det altså stort sett bare gress da. Så, men nord for New York så er det jo mer klima likt som i Norge. Og du bodde nord eller sør for? Sør. Sør. Så du spilte bare på gress nesten hele tiden? Det var altså noe av det beste av det. Men du møter bare skoler i nærområdet, eller flyr dere til kamper og... Ja, du flyr også. Lengste reisen da? Du tror jeg var Denver, da var jeg Texas, altså jeg var i North Carolina første året, og så resten av tiden i Dallas, Texas. Og det var lengst til Denver, tror jeg. Det ble en 3 timer eller noe sånt. Det er ikke så ille egentlig. Neida. Texas er varmt da. Ja, det er varmt. Det er dritvarmt. Hvis du kunne fått valget igjen, gå tilbake i tid, hadde du dratt den samme reisen igjen? Hadde du dratt på college football? Absolutt. Kilney? Hva gjør du? Hva gjør Kilney? Du? Nei. Ja, ok. Angrer du på at ikke du tok det steget og tok utdannelse og tok litt college football? Nei, jeg angrer ikke, men jeg angrer ikke, men jeg visste ikke om det. Nei, men han hadde vel hatt mulighet til det, han også, i forhold til nivået han spilte på alt? Ja, men det er også, det er som Kenny sier da, det er mye, altså nå er det jo helt annet, nå vet jo alle om det her. Altså det begynte jo CSU USA da, som det var før på en måte, ble jo stiftet i, startet i 2007-2008, av Kim O'Kron, Stuart Stambra. Nå er det jo helt annerledes. Det er som Kenny visste jo, jeg vet ikke, hadde du hørt om det da på en måte? Hvordan fikk du, hvordan fikk du liksom hørt om det? Jeg ble direkte kontaktet da, så er det jo folk som, av Nikolaj Netskar som er direktør der nå, vært der i 7 år, er ekstremt dyktig. Keysports? Ja, Keystone Sports, men da heter CS USA, College okay, ja. Scholarships USA. Men nå har det slått seg sammen med Keystone Education Group, ja. Og nå er vi da Keystone Sports sammen med 7-8 lignende selskaper rundt om i Så, de opererer, så dere opererer litt nesten som agenter også da, og kontakter gode spillere og sier hei. Ja, det er lignende. Vi ser at du er god, men du er litt for dårlig, så kanskje et år på college hadde gjort det bra. Ja, altså. men, du kan leve som en ja, proff. I Norge lever du ganske dårlig, men har lyst til å leve bra. Kom oss. Ja, det blir jo nesten liksom. Nei, det er en måte å si det på. Det er likt, mye likt som å være en agent, men vi er også, altså, en education provider, altså vi formidler jo utdanning også, som er minst like viktig i det. En agent fikser jo spillere til andre klubber, som de også ofte får igjen for selv. Ja. Får dem inn, eller vi hjelper dem, de betaler for vår service, og vi kan fikse dem tilbud. Stipend-tilbud. Men hvis du hadde sett intervju med sånn som Keita, hvis du spurte tilbake til han var 19-ish år, ja. Og så hadde du sett et intervju med han, ja. Så hadde du kanskje tenkt han kommer ikke, det hjelper ikke at han er god i fotball. Han kommer ikke inn på noen skoler han, ja. Så dere kontakter vel, det må jo være noen som har fullført videregående for det første. Ja, det må det være. Og så må det være noe opp i Knottenhams. Ja, det er som du sier, du må ha vitnemål fra videregående. Det må da. Så man må ha fullført videregående for å dra. Og så kan man som sagt ha et friår, uten at det går utover... Jeg tok det selv. Jeg hadde et friår, og så dro jeg. Ja. Men du må ha vitnemål fra videregående. Og det er en ganske fin alder også, da. Da er du 20 år, er du ikke det? Jo, 20 år. 19 hvis du kommer rett fra videregående. Hvis du tar et friår, så du har faktisk mulighet til å satse ett år på fotballfullt. 4 år. Ja, men i Norge. Og ja, sånn er det, ja. Med friåret. Ja. Og så kan du tenke at, faen, det er godt som jeg vil at det skal gå. Og så bare ringer du til Henrik, og så får du skole i USA, og du lever som en toppidrettsutøver. Og du kan gjøre som Henrik. Det betyr ikke at du legger opp, karrieren din betyr ikke at den dør ut. Men fordi nå, det som skjedde var jo at Henrik, han dro til college, spilte fotball, og så bare kommer han tilbake, og så begynner han å spille for Grorud i Obos. Og de bare, hvordan kom de i kontakt med de igjen da? Det var som jeg sa i 2019, siste året mitt, på sommerferie hjemme i Norge, så skulle jeg bare trene med Grorud. Sommerferie? Du hadde jo sommerferie. Ja, men altså... Det er lang sommerferie, ikke det? Nei, men hvis jeg sier sommerferie, så mener jeg ofte å dra til utlandet, men jeg var i USA, så kom jeg på sommerferie hjem til Norge. Og han er amerikaner, han snakker litt sånn. Ja, det har blitt amerikaner. Sommerferie, amerikaner. Det er sånn der.
Må ikke dra Paul Jefferson inn her nå, så kan jeg helt inn. Nei, men ja, jeg var hjemme i Norge, og så skulle jeg bare trene med Grorud. Og så endte jeg med å spille alle kampene, og Skjøne som var trener da. Og så dro jeg tilbake igjen da, høsten, og hadde en sinnssyk sesong for ESMU, med lag og for min del egentlig. Draft? Nei. Okay. Da var jeg bare på andre året mitt. Oh, ja. Så draft er noe som skjer etter studieoppløpet. Ja, eller nest siste. Og så da rykket jo de opp den høsten. Og da fikk jeg jo da tilbud, ok, vil jeg fortsette? Vil jeg komme tilbake igjen til Norge? Fortsette utdanningen i Norge? Og spille Obos-tiden for Grorud da. Og da hadde jeg liksom, altså en av grunnene til at jeg dro til USA var fordi at jeg måtte få tilbake litt sånn fotballgnisten. Den var litt borte etter de utlånene og sånn. Fire unger senere i USA, så kom gnisten tilbake. Det er... Ja, altså. I'm a daddy now. Men ja, og så gror du, og så året etter. Ja, og så dro jeg til Jerv sommeren 2022. Midt i elitseriesesongen deres. Og da trengte du, men da ble det stopper, var det gøy? Ja. Og da ble det jo en god del kamper der og sånn, så det var gøy det. Men så husk altså at du kjemper med kniven på strupen også. Det er jo det, tilbake til liksom hvorfor jeg trapper ned litt nå og sånn. En ting er å ha spilt litt i elitserien, men liksom det, altså siden jeg kom tilbake da, så har jeg jo vært på bunnlag liksom. Så over tid liksom, hvor gøy det er. Men jeg fikk absolutt 12 kamper i elitserien. Men du var på et bunnlag som rykket ned, og så når de rykket ned, så var du fortsatt på et bunnlag? Ja, det ble jo det. du har gjort det samme. Nei, jeg har rykket ned med et lag og vært på et bunnlag. Men når vi rykker ned, da... Så er du som regel topplag igjen. Da er du topplag. Liksom, du rykker ikke ned fra en divisjon og blir et nedrykkslag. Nei, det er jo bare HamKam og Jerv som har gjort det. Ja, det er jo egentlig... Det er jo en stor prestasjon. Men du er 25 år nå? Ja. Det er sykt. Jeg tror jeg er mye eldre. Ja. Takk og... Bra voksen mann. Ja, det er vi som er drittunger her, egentlig. Jeg er Kenny. Vi blir aldri voksne. Men plutselig, som du sier, du spilte på bunnlag, og så nå spiller du McKinney i Åskollen. Du gikk liksom fra å spille elitserien, være i Obos, og så bare... Ja. Stoppet du? Og du ga det ikke mer? Ja. Hadde du ingen tilbud, ingenting? Jeg hadde tilbud, og altså fra hvem? Altså jeg kunne dratt til et Obos-lag med sans, altså da hadde ikke jeg konkrete tilbud, for jeg bestemte meg så tidlig. Mm. Altså jeg bestemte jo meg, jeg dro altså helt til slutten av august i Jerv. Det var jo da jeg bare, nå, altså det gir meg ikke nok lenger. Altså for meg så var det en ganske enkel greie. Du hadde bestemt deg før hvor i august. Hvor mye gir du? Hvor mye får du? Men du hadde bestemt deg litt tidligere i august. Ja, altså jeg hadde jo altså hele egentlig fjorsesongen, så var liksom, jeg for min del av fotballgleden liksom ikke helt oppe der. Så det var jo noe jeg hadde kjent på litt over tid. Og så ble ikke, altså 2023 i fjor, noe sånn som jeg hadde trodd det skulle bli. Og det ble liksom litt sånn prikken over i den da. Så er det jo mange... Du hadde jo flere trenere innom og sånt i Jerv der. Ja, altså Jerv i fjor var mye greier. Så det er veldig sammensatt. Hvorfor det, altså, de endte jo med å rykke ned også. Og altså, det var mye, mye som skjedde der som ikke var helt bra. Og så, som du sier, flere trenere som var der og så videre. Så det er veldig sammensatt hvorfor det ikke funket. Men det var jo bare en del av det. Hvorfor jeg liksom mistet liksom litt sånn lysten til å fortsette å satse fotball. Da. Men altså jeg hadde rett og slett ikke så lyst til å dra til nytt Obos-lag nå i januar. Og fortsette å spille der. Det var ikke noe jeg var så sykt keen på, rett og slett. Det var god timing da. Jeg ble ferdig med utdanningen min på Oslo Met. Og fikk muligheten i den jobben her som jeg synes er dritkul. Så da er det liksom, det var så enkelt som det. Det var bare jeg hadde ikke lyst akkurat nå til å, og så får vi se nå da. Altså vi skal i hvert fall spille tredje divisjon. Og det er ja, du skal spille ja. Ja, tror du, jeg håper å få med Kinne litt sånn. Hva tror du skjer med, han blir jo med når de ringer han og gir mangel spillet, så er jo han. Men da krever han kapten min. Det er ja, det som er greit. Men er det fint, ja. Hva tror du skjer med Åskollen nå da i år?
Nei, jeg tror vi kan få, altså hvis du tar, vi spiller jo treningskamp på lørdag. Ja. Og vi mot, hadde jo hvem da? Mot Koffa 2. Han var jo mye ungt da. Ja. Vant 3-1, det var jo altså veldig sånn, sånn som jeg, vi trente jo på, hva er det, tirsdag, så var det kamp lørdag. Så det er jo veldig mange som ikke er i form og så videre. Men vi stilte to elvere. Hvis du skrur sammen de to elverne da, så kan vi få ganske bra lag i, tror jeg faktisk. Så jeg tror det kan bli gøy, ja. Det er litt avhengig av hvor mye folk legger i det. Altså, men Jerv i andre diva, hva tror du skjer med dem? Du som nettopp vært, har vært her og sett. Ja, vanskelig å si. Er det heltidsklubb i andre div? Trener de på nå? Dagtid? Det tror jeg det er. Og jeg har også flere av de, jeg har snakket litt med. Og nå har de Lars Bohin som trener? Ja, ja. Så nå, så det er de, satsing? De trener, jeg har trent to ganger om dagen nå i preseason. Så de går jo for det, de bør jo selvfølgelig være i toppen av andre divisjon neste år. Bare det at du kan trene på dagtid er jo... Da har du en stor fordel. I andre divisjon. Og Lars Bohin, jeg tror ikke han tjener lite i Jerv heller. Det er grunnen til at han fortsetter. Jeg tror altså, de har måttet gjøre kutt på spillelønninger, men Bohin tipper jeg har det greit. Altså. Tenk å si da. Det er, sorry, ass gutta, men dere må litt ned i lønn, men Lars Bohin... Men vi har jo han. Ja, han må ha en ny bil, skjønner dere. men det er vanskelig å rykke opp for andre divisjon. Ja, men det er stor prestasjon å klare å rykke ned to år på rad. Ja. Det er jo, da er det et eller annet som ikke stemmer i klubben. Ja, men det er det som litt... Jeg lukter litt her da. Henrik kommer tilbake fra USA, to direkte nedrykk, kommer nå til Åskollen, klubben din. Åja, oh, sånn ja! Er ikke det litt skummelt å tenke på at det han, blir nedrykk ikke, for oss med? Ja, at det der liksom... Det tror jeg ikke sportsdirektøren i Åskollen har tenkt liksom, på når han har blitt... Litt som Gareth Bale for Tottenham da, helt til det snudde. Det snudde jævlig bra for Gareth Bale da. Han tjente så mye penger at han ble golfspiller. Det er ikke man fotballspiller kan si. Sant det. Men Åskollen holder seg, eller? Kini, din dom først. Oi. 80% sjanse. Ja. Ja, nei, altså jeg har også tro på at vi skal holde oss. Jeg tror med Henrik på plass, så tror jeg det. Er du stopper nå, Rebekk, eller hva er det? Jeg stopper. Du har ikke spist igjen? Nei, det blir for mye løping. Ja. det er en annen del av hvorfor jeg trapper nå. Jeg er for slapp. Orker ikke å løpe? Nei, jeg kødder litt. Men som Beck og sånn, så... Ja, han har blitt litt kjappere, faktisk. Jeg har blitt litt kjappere. Du løp litt mer før. Ja. Faktisk, første Kini sa til meg... Jeg møtte han i sommer, og da kastet han inn håndkle på noe løpegreier. Kastet han inn håndkle to ganger før. Og oppvarmingen på treninga? Ja, så spørte jeg... Nei, jeg møtte han når han var i Jerv, så satt han. Og så møtte jeg han tilfeldigvis på en løpeøkt. Og så ga han seg to ganger, altså intervaller da, så ga han seg to intervaller for tidlig. Ja, men var du der, var du der for å løpe? Eller ja, men, ja han var der for å løpe. Ja, men da han ljuger mye, så det kan hende. Så sa jeg, hva skjer? Så sier han, nei, nå trenger ikke å bli i for bra form, fordi nå kommer det en ny trener. Nei. Hei! Ja, jeg er jo midtstopper. Så da trenger du ikke å fullføre løpeøkta da. Vi skal ikke gjøre det så bra i år, så jeg bare gjør det dårlig. Det er ikke helt nøyaktig. Det er ikke helt nøyaktig. Men ja, jeg ga meg, ja. Det var det viktigste. Men de gikk der, altså, har du sett de løpe på Marienlyst stadion? Ja, men det... Hva var det vi skulle løpe? Er du med Bjørnar nå? Da var vi med Bjørnar. Ja, men det er jo langdistansløpet. Dette er det som lytter, det er en kompis av han som heter Bjørnar. Bjørnar? Du er ikke i Ingebrigtsen-familien. Bare slutt. Han har en gang full av løpesko. Ja, om han denne gangen. Men Kini, hva var det du skulle løpe? Men han er i bra form da. Ja, det bare, det var noen vi skulle bare løpe... Ja, vi skulle løpe... 600-800 meter. 10. Hva er det? 8 da. Altså, uansett til... De, altså, ja. Så, ja, det stemmer det. Men holdt Kini følge med de andre? Ja, han er jo langdistansløper han også. Jeg er langdistansløper. Men det er derfor han ikke spiller fotball. Ja, fordi at han er blitt langdistansløper i stedet. Jeg bare ser han gjøre sånne merkelige yogaøvelser når jeg har trent meg på treningsstudio. Men nok om det. Ja. Det er ingen sjans. Det er ingen som har kontaktet deg. Ingen WhatsApp, ingenting av noen agenter som har sagt jeg har en klubb til deg etter at du har lagt opp. Altså, jeg har jo en agent som er veldig flink og som jeg fortsatt måtte ha, eller Tempo Sportsklubb da, og Mikael. Så vi hadde jo, altså, det er det jeg bestemte meg så tidlig. Altså jeg bestemte jo meg i sommer, i fjor sommer, for at jeg kommer i hvert fall til å ta pause nå 100% ut året. Ja. Og jeg er ikke sikker i det hele tatt om jeg kommer til å... Hva sa Jerv til det, at du skulle ta pause? Nei, de var veldig fine på det.
Bare, vi har rykket ned to divisjoner. Du har lønn her. Jævlig bra jobba. Du avslutter nå. Bra med den pausen. Vi trenger de denne mikrofonen her. Det er det vi trenger den tiden her nå. Det er samme hvis alle, Lars Boine, hvis han hadde sagt det, hadde det blitt dritklart. Etter Nøriken Lars hadde sagt, det her gidder jeg ikke. De hadde sagt, det er helt greit. Signer her du. Nei du, han kom ikke før de siste fem kampene eller noe. Han skulle rette det. Ja, Boine var der bare de siste tre ukene. Og han sa vel noe sånt som etter nedrykk mot Fredrikstad, så sa han vel han har aldri vært borte mer utenom sportslig energitapping enn noe sted. Så det er kanskje, altså... Ja, det hjelper jo ikke at når spillerne kommer etter sommeren og har lyst på pause. Det er ikke motiverende å komme som trener da. Hva er det han mente? Når spillerne dine kommer og sier at det hadde vært litt digg med en pause nå. Henrik, hva er det han mente med det? På sommeren? Hva er det Boine mente med det? Nei, altså, det, altså, jeg skal ikke gå for mye på det. Men, det kan altså, gå litt. Vi det var vi kanskje, noe, muligens, kanskje en litt splittet gruppe. Muligens! Herregud, du, det er overalt, det skjer. Ja, ja, men borte, ja, var det splittet av treneren eller når, hele opplegget? Når du rykker ned to år på rad, da. Da skal du være veldig god for å klare å holde en tropp samlet. Ja, altså, ja. Altså, Boine kom jo siste tre ukene. Før det var jo Skjøne også der. Og var der i... Ja, noen par måneder før det gikk. Men det sto faktisk i avisa om han Skjøne. Der sto det at spillergruppa ikke hva skal jeg si, ja? Han klarte ikke å håndtere spillergruppa. Så da må det vært det sier seg selv da, at det var ting som må ha skjedd som man spillergruppa og treneren har vært uenige da. Ja. Nei, du har rett til det. Jeg tror ikke jeg skal gå sånn sykt mye på alt som var der, men selvfølgelig, jeg tror ikke, altså jeg mener oppriktig at Eirik Skjøne er en ekstremt god trener. Han fikk tre måneder i hjelp. Ja, men han visste kanskje ikke helt da det er vanskelig for meg å si hvor god den dialogen med klubb og Skjøne var. Men hva han egentlig gikk til, hvilken spillegruppe han egentlig kom til da, og fordi skulle håndtere. De tre tror du trengte mer en mental trener enn en ny hovedtrener. Jeg tror du har fått knekken. Som du sier, når du er ferdig med å nesten rykke ned to år på rad, og det kommer inn en ny trener som kanskje ikke har sett ut at det er knekt, da kanskje du skulle hatt hun i Bodø, hun mentaltrener. Jeg prøvde jo det da. Jeg har en annen teori. Jeg har en annen. Hvem mentalt... Kan ikke vi få navnet på en mentaltrener? Ja. Kan jo ikke det. Han mentalt knakket dem jo. Ja, men så andre klubber vet at de ikke henter en trener. Nei, la det navnet ligge da. Herregud, tenk å kaste gutten under bussen. Nei. Stakkars, men det, jeg har en teori om Jerv også. Det er at du rykker ned fra Eliteserien til Obos, og så går det faktisk... Når du rykker ned fra Eliteserien, og du var Jerv da, ambisjonene til Jerv var å rykke opp igjen. Så når det går så dårlig som det går med Jerv da, så begynner de, ene er at de begynner å stresse, og så kanskje henter de et par spillere, og så er det, du taper så mange kamper i Obos, og det er mange som mener at jeg burde vært i Eliteserien, men her jeg spiller ikke engang på det Obos-laget her, og laget taper alle kamper, og så blir folk misfornøyde. Og så er det vanskelig å få folk i gang igjen da. Fordi du har spillere som er, uansett hva du gjør, som trener da, uansett hva du gjør, så får du en spiller som er misfornøyd. Ja. Og det er ikke en 18-åring liksom, som tenker jeg skal bare utvikle meg. Det er 25 eller 30-åringer da, som er sånn, nei, hva faen, jeg burde spilt i Eliteserien, men jeg sitter på benken i Obos. Ja. På et lag som rykker ned. Ja, 100%. Mentalt, hvor altså... Det må være det verste året å ta over en liten klubb som Jerv da. Når du tar dem over... Han tok over Jerv på en 8. plass. Men du ser jo hvor jevnt det var i... All unntatt Skei da. Det er 31 poeng fra 15. plass. Til 6. plass så er det 44. Det er jo ikke mange poeng som skiller. 11 poeng. Som skiller om det er øvre halvdel, eller om du rykker ned. Ja, den Obos-ligaen i fjor var ekstremt jevnt da. Mistet dere ikke kvalikkampen sånn bare en eller to kamper før? Da jeg husker ikke, jeg fulgte selvfølgelig med, men altså jeg dro jo i august. Jeg husker ikke akkurat hvordan tabell, hvordan det var, men det var vel en hjemmekamp mot Åsane der.
Og det ble brent noen straffespark på tampen, og da hadde de muligheten, og så ble det uavgjort, og så da måtte de slå Fredrikstad siste. Og da taper du 1-0. Men altså, jeg kan jo bare svare for den tiden når jeg var der. Altså, var alt som skjedde fra begynnelsen av september til desember, altså, ja. Jeg kan, det blir bare, ikke sant? Ja. Men, det, ja. Men det har nok vært veldig sammensatt, da. Det er uansett kjipt å være med på, og for Jerv også. Dobbelt, altså, du vet, en ting er å rykke ned fra Eliteserien, det visste de at de kanskje måtte gjøre, men at de klarer å rykke ned fra, når du har lagt en plan om å rykke opp fra Obos, og du klarer å rykke ned, det er... Men nok en gang se på tabellen vi har den foran oss nå, det er jo synssykt. Så jevnt som det går an for blitt. Og andre divisjon er veldig vanskelig divisjon å rykke opp fra. Ja, altså, men er det noen klubber det kan skje med, da? Så er det kanskje typ Jerv, fordi at det er jo en liten klubb. Og Mjøndalen. Og som har vært Eliteserien, og så rykker du ned, og så har du nettopp, som du sa, Kini, spillere som har ambisjoner om noe høyere, og så plutselig er det i Obos-ligaen, og så er kanskje situasjonen individuelt ikke som du ønsker, som du har for meg, og så blir du mye misnøye. Så er det en liten klubb, som ikke har så mye midler. Og så, ikke sant, så det... Men selvfølgelig, det skal jo ikke skje. Det skal jo ikke. Mjøndalen burde prise seg lykkelig over at Jerv fikk knekken. Fordi Mjøndalen sleit jo lenge den sesongen med å holde seg der det er. Det var nest siste kampen min, det var Mjøndalen borte, husker jeg. 2-2. Men etter det så snudde jo litt for dem. Ja. Og da, ja. Ja, de var litt heldige faktisk. At de hadde Jerv i avdelingen. Men skal vi... I avdelingen, det er bare en ting. Jeg rykket ned da. Det er sykt å ha spilt i første divisjon selv, og tror at det er avdelinger der, Kenny. Det er en merkelig opplegg. Det er jo hvordan avdeling, du, avdeling 1. Ok. Det noteres faktisk og kommer ut som en reel. Så hvis du dukker opp på Instagram, så vet du at det er Kenny som er på bærtur. Kenny på bærtur. Den er grei. Vi går over til college-fotball igjen, da. Yes. Kan vi gjøre det? Ja. Jeg vet ikke helt hva jeg skal spørre om, men det er jo en del unge lyttere som... Hvem er det som burde dra til USA på... Altså, man må jo kjenne historien til en hel person, da, men ja. Hvem er det du tenker burde dra dit? Ja. Altså, generelt, da, det er som å si, det er jo så... Det kan være så, noen drar dit fordi at de vil bare ha noe helt nytt. Det var tilfellet for meg. Ja. Liksom, du, bare tanken på en helt ny folk da. Helt nytt miljø. En hel del, en liksom, litt annen verden der borte. Men snakker du engelsk? Ja. Men, du blir veldig fort god i engelsk. Er det andre norske der også? Det kan det være. Men ikke nødvendigvis. Det er også på preferanser da. Noen er sånn at jeg vil dra til en skole hvor det er litt skandinaver fra før. Ja. Det gir en liksom trygghet, mens andre er sånn, jeg vil bare et helt nytt sted. Men sånn som Gardner Webb, husker du Magnus Moldjord og Severin Sørli og de gutta? Ja. De gikk jo på samme skole alle sammen, på Gardner Webb, det er jo D1-skole. Og da var det sånn 5-6 norske der samtidig. Det er jo veldig sjeldent da. Men det kan jo skje, men... Det er hyggelig da, ja, men kanskje til og med problemet da er at da er du egentlig ikke ordentlig i USA. Nei, nettopp. Til slutt så er det bare sånn, så sitter du bare med den flyturen når du flyr over dit. Jeg tror du, når du lander, du er ordentlig i USA. Ja, men jeg du mener er helt ja, annet det, du får ja, men, jo hele sånn, opplevelsen du, hvis du er på en campus og du er med 5 norske som du drar med fra Norge, og så kommer du dit og så er du bare sammen med de 5, fordi du gidder jo ikke å bli kjent med nye folk. Ja, det er litt sånn, men det er det du kommer til å gjøre det. Fordi at du er jo på et lag med fullt amerikanere. Og også på en campus hvor det er masse... Men ja, ja. Jeg ville ikke gjort det selv. Sånn er det jo da. Du mister jo liksom ikke college-opplevelsen selv om det er flere. Hva gjør du hvis du har store vansker med engelsk og sliter med å lære engelsk? Det er noen som sier det faktisk. Er det ikke engelsk test? Jo, du må ta en engelsk test. Det er ganske grei da. Aller fleste kommer seg gjennom den, men... Du holder alle flere. Og hvis du ikke gjør det, da er ikke det her noe for deg. Ja, da kommer du ikke. Altså, jeg har ikke hørt om noen som ikke kommer seg til USA på grunn av den. Før så var det sånn TOEFL-test. Nå bruker vi mest det som en Duolingo-test da. Men så ja, du må ta en engelsk test, ja. Før så var det også sånn SAT-test. Men den er det nesten ingen skoler som krever lenger. Kan ta den hvis du liksom... Du kan se bra ut hvis du får en god score da. Ja.
Men tilbake til engelsk, altså, det, du blir tvunget da, til å hoppe inn i det. Så du, altså, det, noen har bedre språk å gjøre enn andre, liksom, men jeg tør å påstå at det går ganske kort tid før du snakker nesten flytende engelsk. Men blir du tatt hensyn til på skolen, i undervisningen og sånt? Ja, men det er... Det er you fucking monkey! Ja, men det er skikkelig... Don't you understand? Ja, men tenk... Matte på norsk og matte på engelsk, det, tallet er like liksom, og alt er likt tegnet, men måten man snakker på, det går kanskje litt fort noen ganger i starten. Ja, ja, det blir tatt hensyn til. Og så er det også sånne egne engelske klasser, sånne disk... Jeg husker ikke akkurat hva jeg står for akkurat nå, men det er sånne der disk-klasser for utlendinger og for amerikanere. Hvor du lærer å skrive akademisk sånn på engelsk og alt det her da. Så du, en avansert året, innføringsklassen, rett og slett, som vi er kjent med i Norge. Ja, fordi du må jo levere inn oppgaver på engelsk. Nettopp. Så det, men det er derfor en bachelor i USA er som regel på 4 år, ikke 3. Og første året ditt så tar du mye sånn general requirements, generelle fag som alle må ta, uansett hvilken retning, studieretning du begynner å gå. Og så etter det, første året så, kan du ombestemme da, og ta noe annet? Riktig, og det jeg skulle komme til nå er at når du søker deg inn på studiet i Norge, så søker du deg inn på en spesifikk studieretning. Hvis det er jus, så søker du på jus, da går det jus. Mens der så kommer du inn på skolen. Og så, i løpet av de 2 første årene, så bestemmer du deg for hvilken studie, altså major du vil ta, da, en bachelor. Men minne, du er helt sikker fra med gang da. Med gang du kommer ditt første året, så kan du også begynne å ta noen sånne spesifikke fag for den studieretningen du vil gå. Men det synes jeg var dritchill. At du kan dra dit, og så jeg vet ikke helt hva jeg skal ta en bachelor. Men jeg kan gå her i 1,5 til 2 år på skolen, og få råd av den akademiske rådgiveren, og så finner jeg ut hva jeg vil, og bestemmer meg etter første året. Og da tar du også veldig ofte, eller da tar man mye av de engelsklassene og sånn da. Så at du blir god engelsk. Men da har du for seg 1 år bak. Du kunne jo blitt ferdig 1 år før. Ja, du bruker 1 år lengre på en bachelor i USA i Norge. Veldig mange bruker 3,5 for at du kan gå på summer school. Altså den lange sommerferien som vi snakket om. Da kan du bli i USA. Hvert år eller bare 1 år? Nei, en sommer. Ja, ofte så kan man dra hjem i juni, mai-juni, og så kan du dra tilbake igjen i juli i stedet for august. Det er ofte dritkult egentlig, for da kan du liksom, ta det gøy der og gå litt på skole og trene. Ja, det er gøy. Ja, det er en kul måned da. Nei, men det som er, Kinney liker familien sin. Alle andre liker venner sine. Kinney liker familien sin mest av alle. Så ja. Når han fikk tilbud, hvilken klubb var det du fikk tilbud av? Kristiansund, var det det? Nei. Ja, Kristiansund. Nei, det var ikke det. Jo, Kristiansund. Ja, uansett den klubben han fikk tilbud av, så sa han, hvis jeg skal komme hit og spille for dere i Elitserien, så skal jeg ha med hele familien min, så jeg må ha 9 soverom, 3 biler, og minst 40 000 i lommepenger etter alle regninger betalt. Ja. Og så sa de, ok, vi tilbyr 25 000, og du bor hos trenerne på en hybel. Så, du bor under treneren? Ja, så da ble det ikke noe av den dealen der. Alla, vi var langt fra hverandre da. Men hva gjør man? Hva gjør man etter du er ferdig med trening? Etter du er ferdig med skolen? Da er du, altså det er jo studenter, og det er mange sammen. Er det liksom bare festing og sånt? Eller? Fordi du skal jo i teorien satse fotball også her da. Ja, så det er individuelt. Altså, er du på en skole som er, hvor fotballprogrammet er dritbra, og i D1, beste divisjon, avdelingen i D1, så forventes det at du... Altså, der behandler det deg som en toppidrettsutøver. Var du på... Ja. Ja, det var jeg. Og da forventes det selvfølgelig at du kan ha det gøy å dra ut og feste. Men de forventer at du... Altså, at du ikke er helt idiot nå. Så det varierer. Mens andre skoler så er det mange drar ut i college for, først og fremst for utdanningen, og for å ha det gøy, og for å feste og kose seg. Og så er fotball liksom bare sekundært. Men, så det her varierer veldig da. Det spørs veldig over hvem vi har snakket om her. Så fordi hvis det er noen som spiller Elitserien, eller spiller første divisjon da, som er ganske gode, men som ikke får noe gjennombrudd og ikke får prøvd seg ordentlig, men som vil satse ordentlig på fotball, ja, de kan faktisk dra til USA og bli, og være toppidrettsutøvere, bli satset på, spille på perfekte baner og alt som er, ja, bedre enn i Elitserien mange ganger. Ja, ofte, i hvert fall Obos og andre divisjon. Ja. Og de får maten dekt, og de får lommepenger kanskje til og med. Og i tillegg så får de en utdannelse. Og hvis du stryker i fag og sånne ting, ja, får du da fortsette å spille fotball, eller?
Det er også et godt spørsmål. Det er de ganske strenge på. Så det er sånn du... coachen er opptatt av det da. De er opptatt av at man gjør det ok på skolen. Så det er ikke noe, de får, det er ikke noe free ride da. Du må prestere på begge, ja, begge plan. Riktig. Så de kommer ikke til å... Altså, du må fortjene det scholarshipet. Og du kan ikke fortjene det etter et år og så... Gi blanke faen de tre siste årene. Men det er jo egentlig bare bra da. Nettopp. At du, fordi hvis ikke så kommer du hjem igjen, ja, og sitter igjen med ingenting. Da blir det jo, da går det jo ikke. Så du, man må jo etterleve det. Altså, når det gjelder scholarship med tanke på fotball for eksempel da, som sagt mange andre idretter, men hvis det er fotball så det skal mye til før du mister et scholarship. Altså da må du gå på innsatsdelen og sånn. En ting er å miste det, men kan du noen ganger, du kan aldri få beskjed om at du må tilbakebetale. At stipendiet blir redusert? Ah, nei, du får ikke beskjed om at du må tilbakebetale. Nei, men kan du si at neste år så har du ikke full lenger, da har du 80%, da? Det kan du gjøre, men da skal du ha gode, da skal du ha veldig god grunn. Det skjer ikke det, så ofte, da. Sikkert. Nei, jeg har ikke hørt om det. Men, det kan jo i teorien skje, da. Da drar du hjem, da. Men man kan aldri, man kan aldri for eksempel være i USA, og så går alt til helvete, og så kommer du, tenker du, jeg bare drar hjem igjen. De kan ikke da, sier jeg jo. Du kan dra hjem, men du må punge ut... Det du har fått et scholarship? Ja, du må punge ut 150 000 før du kan dra. Nei. Så, men det, altså, det er lov å angre da, egentlig. Det er bra. Ja, uten å få de største konsekvensene. Du kan bli tapt. Du har jo tapt tid da, eller, men det er en opplevelse da, så. Men hvis, ja, til dere som lytter, les de små linjene da. Ikke ta alt. Ja, altså, jeg pleier å si til hvis folk spør om det da, må jeg gå alle fire årene? Altså, du tar ett år om gangen. Og worst case, det er et veldig bra worst case scenario. Altså worst case, så går du der ett år, og av ulike grunner finner du ut at, ok, det er ikke noe for meg, jeg vil hjem. Så er det sånn, ja, du drar tilbake, du får ikke fullført en grad, men du, alle de syke opplevelsene dine, du har hatt et dritfett år, lært sykt mye, og du har fortsatt gått et år på college, USA. Ja, det blir gjort om til studiepoeng, ikke? Du kan plotte en internasjonal erfaring på CV-en din, og du har lært deg engelsk. Og, ja, fordi mange av de som kommer dit, de er egentlig i samme båt som deg. Så hvis du ikke du klarer å bli kjent med noen der oppe, borte. Så alle, det er ingen som kommer der med 40 venner og nei, vi drar dit. Det er jo folk som er så det er folk som er litt åpne for å bli kjent med andre også. Ja. Det er der vi kommer inn da. Altså vi, det er jo vår jobb. Det er å finne rett match for den som vi hjelper. Med det nettverket vi har. Men det finnes dårlige skoler der borte også. Absolutt, og det er mange coacher og lag som vi aldri ville sendt noen til. Så, men det er jo der liksom, vi kommer inn, og det er nettverket. Men hvem blir sendt dit? Hvem som blir sendt dit? Ja. De som kanskje prøver det her alene da. Det går jo an å gjøre det her på egen hånd da. Ja. Ja, eller ja, ikke eller kanskje de som spiller, de som spiller i fjerde divisjon liksom, femte divisjon. Ja, altså, det er mer sånn uavhengig av nivå da. Nå mener jeg mer sånn, hvis vi har en erfaring med en trener som behandler folk dårlig, eller som det vi vet at, ok, du har ikke passet med en trener. En trener der borte, er det samme som en lærer i Norge? Nei, fordi han coachen har kun, det er fulltidsjobben hans, er det fotballaget på den skolen. Han er ikke læreren. Det er Vegard Hansen, som er det, venter på deg. Det er fotballtrener, han er utelukkende fotballtrener. Okay, sånn, ja. Og han sitter med så mange scholarship tilgjengelig. Ja. Men han er jo ansatt på skolen, for det er jo et skolelag det er snakk om. Ja, men det er derfor jeg tenkte på, siden det er skolelag, så kan man tenke at det er en lærer, men det er egentlig en trener. Ja, han er utelukkende fotballtrener, eller trener på den idretten jeg snakker om da. Mm. De andre lærerne er jo, de har ingenting med fotballag å gjøre. Det er bare akkurat som et vanlig universitet da. Ja. Du kan egentlig se for deg at Universitetet i Oslo, Universitetet i Sør-Øst-Norge, Universitetet i Bergen, og i Trondheim og Nord-Norge, Hadde hatt et fotballag, et amerikansk fotballag, et basketlag, track and field-lag, svømmelag, tennislag. Og så konkurrerer de mot hverandre. Ja. Men det hadde jo bare vært geografisk sett en bitteliten del i USA. Ja. Ikke sant? Men det kunne vært en det kunne vært en campus da. Ja. Nesten bare selvfølgelig litt mindre. Ja. Men sånn som når du tar to år der borte da, og du kommer til Norge og tar de to neste årene. Et år, ikke sant? Ja, eller jeg begynte jo på en ny bachelor. Så det er det også avhengig av. Hvis du skal fortsette rett videre, så må du få innpass i emner. Så det er jo en ulempe med hvis du avbryter. Ja. Hvis du avbryter så, og vil begynne på å fortsette med utdanningen, så er du avhengig av at dette er emner som får innpass i den nye utdanningen. Jeg studerte jo, skulle ta sports management. Hadde jeg begynt på NIH, da, topp, altså, i Oslo,
og skulle tatt sports management der, så kunne jeg tatt de to årene jeg hadde tatt, eller mesteparten av de, inn der, og gått mindre tid i Oslo. Men ja. Jeg begynte jo på Økad på Oslo Met, som er noe annet. Ja. Men det er fortsatt ikke for sent, da. Du kan jo fortsatt fullføre den bacheloren hvis du vil. Jeg kan dra tilbake igjen til USA nå. Nei, du kan jo ta med i Norge. Ja, jeg har jo tatt en bachelor nå. Ja, men du kan ta de andre emnene fra sports management i USA og fullføre i Norge også. Jeg kunne søkt på NIH nå, så hei, i 2019 så tok jeg 8 emner ulike i sports management. Og så søker jeg med innpass, og så kan jeg få innpass. Så det er jo sånn det fungerer, da. Men du får jo fortsatt studiepoeng, da. Altså du, av å... Credits, altså. Ja. Studiepoeng av å... Det blir omgjort til studiepoeng i Norge. Ja. Men du har spilt fotball i en del steder nå. Du har spilt i USA, og du har spilt i noen forskjellige divisjoner i Norge. Ja. Beste spilleren du har spilt med, og eller imot, da? Beste spilleren jeg har spilt med? Altså, jeg kan jo si sånn kjedelig svar som Martin Ødegaard. Altså, fra U-landslag eller noe sånt, men... Men jeg vil si egentlig Mauricio Pinada. Han spiller Chicago Fire nå. Jeg spilte med han UNC første året mitt. Sentral midtbanespiller. Det er den beste spilleren jeg har spilt med. Ja, jeg har aldri hørt om han. Beste spilleren jeg har spilt mot, Akura Adams. Adams. Når han var i Sogndal. I Sogndal? Ja. Litt sånn som han Daryl Dykes, som jeg har fortalt om, som jeg spilte mot i Virginia. Han som spiller i West Bromwich nå. Sånn ordentlig, bare sånn en blokk kraft, av en spiller. Kraftpakke liksom. Ja, ja. De er ikke sånn, de mangler noen ting som, sånn, de blir bedre på det da, det tekniske, ja. Liksom, men hvor kan du stoppe dem når du er rask og sterk? Og nei, det er i hvert fall ikke de da. Altså jeg er egentlig sånn, i utgangspunktet, verre å møte sånn veldig små tekniske kvikke som stopper, men noen av de, hvis du er som Adams da, bare sånn umulig å... next level fysisk beist, og han er god til å bevege seg, mm. god avslutter, kan score med huet, skulderen, leggen, låret. Ryggen. Du har spilt på en del arenaer også. Ja. Hva er det beste? Er det er liksom de amerikanske arenaene, er det høyere nivå enn de tribunene du har spilt på Norge? Eller er det fasilitetene sånn? Altså tar du Obos-liga for eksempel da. Så, altså banen er jo som sagt mye bedre, for det er gress. Og jeg elsker gress. Ja. Det er litt farge av hva jeg liker og sånn. Har ikke du gressbanen da? I Jerv var det jo, den var ganske bra. Ja, men du har gressbanen. Pollen hadde jeg ikke sett. Jo, det er ikke gress som er verst, det er bjørkepollen. Ah. Så gress er greit for meg. Men ja, tilbake til spørsmålet, det varierer jo. Altså, det er ikke Fredrikstad stadion. Det er ikke overalt på college arena. Nei. Men det er bedre enn Strømmen. Og ikke sant, sånne ting. Så det varierer jo. Men jeg holder fortsatt på at den kuleste sånn, atmosfære... i kampen. Det var en Fredrikstad mot Start. Sånn jubileumsmatch. Men og så spørs jo bedre du gjør det i løpet av en sesong i USA, jo flere kommer det jo. Ja, ikke sant. Og så er det nasjonale sluttspillet. En ting er at du spiller conference, altså kamper i avdelingen. Og så spiller du også noen sånn utenfor conference-kamper i løpet av sesongen. Og hvis du vinner conferencen din, for eksempel, så blir du kvalifisert til sluttspillet, nasjonale sluttspillet. Og da blir jo arenaen større, flere tilskuere. Nivå høyere. Så. Kenny, du som alltid sier når vi skal avslutte. Nei, nei, vent litt, jeg har noen spørsmål. Ja, nå har du muligheten. Ja, det har jeg faktisk. Fordi jeg tenker, hvis man skal sende noen til USA, hvis du hadde hatt et barn, ja. Ville du sendt ungen din til USA? Hvis det var en, hvis du hadde en unge som satset på fotball, og... Nå vet jeg ikke, kan jenter også dra? Ja, ja. Absolutt. Så hvis du har en gutt eller jente som satser fotball, og du kommer i en alder hvor det er litt sånn, ok, jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre, ville du sendt dem til USA? Ja, det er derfor jeg jobber med det her. Det er fordi vi har så tro på det opplegget. For at, altså, uavhengig av hva du vil, men det er også derfor vi involverer foreldrene med en gang. Sånn som når jeg har... en interessant spiller da, jente eller gutt, eller utøver, hvis det er en annen idrett. Så det første vi gjør, er jo å ha enten et fysisk møte, helst det, eller et teamsmøte med foreldre. Vi går ikke videre før vi har gjort det. Nettopp okay. For å få den selv om de er over 18, de er over 18 år. Ja, så, ja. Det må ikke. Jeg hadde ikke med foreldrene mine. Altså, det er ikke sånn at det er et must, men vi vil veldig ofte, altså vi vil det da. Det er en sånn sterk oppfordring fra oss, og når vi sender sånn
mail med info som de får innledningsvis, så går alltid det også til foreldrene. For de er jo med på det, altså de kan jo, de har litt å si for dem også, ikke sant? Så, men ja, jeg ville absolutt gjort det, litt helt avhengig av situasjonen til dem utøverne selvfølgelig. Men, ja. Og hvem det er, altså det er ikke for alle, men det er en veldig godt alternativ for mange. Fordi du, så hvis du står fast da, sånn som du snakket om, og du ikke kommer deg noe, du føler du, ja, motivasjonen er nede, du, og du har lyst til å kombinere med en utdanning, så får du jo basically 4 nye år til å satse. 3,5 til 4 år nye år til å satse. I, med toppfasiliteter. Tilrettelagt hverdag. Med utdanning på å kjøpe. Og et scholarship. Som er veldig bra i varierende grad. Da, utifra, ja, ja. Men du kan jo gjøre det i Norge også. Ja, men det er vanskelig det. For da må du strukturere det selv. Det er, i Norge så er det eneste tilbudet til toppidrettsutøvere. Er en, jeg tror det er en skole som er basert fra Danmark, hvor de tilrettelegger for for proffe eller ja, de som satser. Ja, så, men her får du det, som man sier, skolen eier laget. Ja, ja, alt er tilrettelagt. Jeg skjønner det også, mens i Norge må du kanskje, du må søke på studieplassen selv, og så må du gå altså du må ta studieplassen på en vei, og så må du ta fotballen på den andre veien, og så må du passe være, på at de treffer. Du må være ja og pensel. Ja. Du må, altså, du må kunne si at just, det er faktisk greit. Jeg trenger ikke å være på alle forelesningene. Da ordner jeg selv. Men de fleste er jo ikke sånn. Altså det er mulig å kombinere. Jeg sier jo ikke at det ikke er mulig å kombinere utdanning med, det er tungvint i Norge, å satse fotball i Norge. Men det er mer tungvint, ja. Og du, det, du får det tilrettelagt på en annen måte. Du kommer til dekka bord. Og hvor lett er det, eller hvor mye, altså teller den utdanningen du får der borte, ser de på hvor du har tatt utdanningen din, på hvilken skole den har kommet fra? Eller er det litt sånn, ja, det, altså, det er jo noen skoler som er liksom, høyere akkredit, altså, som er akkredit, altså, som er ranket høyere akademisk også. Harvard, har de liksom fotballag og sånn? Ja, Harvard er D1-skole i middels. Det er jo veldig bra akademisk da, selvfølgelig. Og det er vanskelig litt, å komme inn. Ja, skolemessig veldig vanskelig å komme inn der. Og så Harvard er jo en topp skole. Ja. Akademisk da. D1-skole, men ikke, ikke de aller beste konferensene fotballmessig. Men så det er, ja, Harvard er helt oppe der, ja. Så det har jo litt å si selvfølgelig, men de aller fleste, altså har du en bachelor i finans eller økonomi da, så da står det ganske høyt i Norge. Knut for eksempel. Ja. Knut Alander, han var sinnssykt, eller ja, jo sinnssykt, han var en, han var god spiller da. Ja. Skal vi si talent eller? Ja. Ja, ok, ja, vi sier et bra talent i Norge. Han dro til USA. Hvor spilte han? Samme sted som meg. Han spilte i Godse. Ja, men han var altså så samme, bare liksom i sånn, han kom liksom aldri helt opp, men han var helt sinnssykt god. Men kanskje litt, litt for treig, eller? Ja, det er, jeg tror Knut også kan, han kan bekrefte det. Ja, han var drittreig. Men, han var jævla treig, ja, ja. Han, han løp når vi andre gikk på mølla. Det var, Knut Lande var kjørt fyr faktisk. Men han var synssykt god i fotball. Ja, var vittig bra spiller. Og vi, han, vi gikk jo på samme lag i USA. Så jeg gjorde transfer til skolen med han. Ja. Og han, han er jo gjort helt sykt bra på skolen. Han tok bachelor, eller endte opp med å ta master der. Det kan du også gjøre. Du kan bli der, ta master der. Fortsett å spille fotball. Og ja, du har, så du har 5 år med eligibility da, fra ja, du begynner. Så, men hvis du har gjort det bra der og har nok år med spillelisens, det blir avansert å gå inn på nå, så kan du det. Og da kan du få også scholarship for de årene. Så det er mulig, og han gjorde det og tok master i finans, og han jobber jo nå, han flyttet dit. Og har jobbet i USA siden med finans da, som analyst i USA siden august nå i år. Blitt helt amerikaner? Helt Texas gutt. Og, så vet jeg, han savner Norge litt grann. Så det er sikkert noen som sender en melksjokoladeplate inn i det. Det trenger ikke så mye mer egentlig. Trenger ikke det. Nei. Men spiser de det samme? Maten sånn, ja, nei, nei, nei. Du får jo mat på skolen. Bare ja, mais. Ja, men hva faen kan de spise mat? Nei, men det er forskjellige, sikkert forskjellige steder hvor de, mer varmrette sikkert der enn ja, de spiser han. Altså, nå kan jeg også igjen bare snakke for den, den de skolen jeg gikk på. Ja, ja. Men de, da var det 3 spisehaller. Ganske stor campus da. På den andre skolen så var det 2 spisehaller. Og da er det altså buffet og alt mulig. Altså, ja. Du kan spise pizza til hvert måltid hvis du vil det. Men du kan også spise veldig mye søtt. Kini ble glad når han hørte buffet.
Buffet er alltid godkjent, ass. Da var det perfekt for han. Ja, men, ja, det er dritende, ass. Du kan bare dra i spisalen, liksom, og spise det du vil. Frukt til hvert måltid, skal jeg være digg. Jeg avslutter nå, er det greit, Kenny? Det er greit for meg. Jeg sier til dere som lytter, tusen takk for at dere hører på. Tusen takk for Henrik som var med. Og hvis dere er interessert i det her, og har lyst til å ta steget videre, så gå inn på Instagram-kontoen vår, så skal dere se at der ligger det en lenke til nettsiden. Og kanskje til og med telefonnummeret til Henrik, så du kan plage han med direkte spørsmål. Så nok igjen, takk for at du var med, hvis det, Henrik. Hvis det er noen klubber i Norge som er kine på dobbelt nedrykk, så snakk med Kinney eller Henrik, fordi det er to gutter som... Eller begge tre. Begge tre. Det er fint. Så siste nå, gå inn på Fancy-ligaen vår. Spill Fancy Premier League Moss. Vinner du, får gavekort på XXL. 1000 kroner. Henrik, spiller du Fancy? Ja. Han skal inn i ligaen nå, så får du se hvordan han ligger. Deilig. Ciao.